Hei og velkommen til webinar fra ABB Norge, Motion Business Area. I dag skal vi gå igjennom vedlikehold og servicetjenester med ABBs livssyklusprogram rettet mot frekvensomformere. Vi går igjennom idag. Det vill säga, vad är life cycle management-modellen och hur det appliceras på deras som kunder. Vi begynner ABB life cycle management-modellen. Vad är det? Ja, ABB beskriver den om någon tort. The ABB life cycle management model is designed to manage an orderly transition to new replacement products or choose from various lifetime extended services. Ja, det betyder ganska enkelt att enheten, enten du har en gammal omformare eller om den blir levererad igår, spelar egentligen ingen roll. Du får en kostnadseffektiv och driftsäker produktion baserat på den omformaren du har. Det tänker vi på en, då tänker vi en långsiktig plan för service, reservdelar och till slut en planlagt utskiftning av gamla produkter, en så kallad life cycle plan som är gjord custom made akkurat för dig. Som bas för en omformares vedlikehållsplan brukar vi life cycle management modellen. Det är den modellen ni ser på bild. Den är indelad i fyra delar eller fyra faser. Hela modellen representerar och visualiserar levetid och ålder till en bestämd produktfamilj och störelse. Modellen beskriver nämligen produktionen av produkt från begynnelsen till slut. Vet man vilken fas i produktionen driven är i, så är det också där du får en indikation på när det är lut för service, replacement och så vidare. Jag ska gå in och beskriva de här delarna mer i detalj. Och vi börjar från begynnelsen. En drive first. Den kommer först ifrån utvecklingskontoret. Då är vi i en aktiv fas. Det är sales and manufacturing-fasen. På produktsidan, ja, omformare är det är tekniskt det absolut senaste vi kan tillby. Det är den som vi anbefaller som replacement-omformare till limited eller obsoleta produkter. Det är också den som vi anbefaller egentligen till allt. På servicesidan, här kan vi tillby rubbet. Vi kan ABB tillby Cushing i vedlikehåll och drift, reservdelar, teknisk support, rabatterade spare parts-packer, ja, rubbet. Vi går vidare. Slut på volymproduktion. Går in i klassikfasen. Complete life cycle services-fas, som den också kallas. Produktsidan, ja, serieproduktionen är slut. Ramp down har begynt. Det betyder att du inte kan köpa denna omformaren till nya projekter. Men det är ingen fara. Den finns fortsatt som spare part, så all installerad bas kan det självsagt finnas ersättningsprodukter för. På servicesidan, här har du fortsatt tillgång till all ABB-service. Samma som i aktivfasen. I denna fasen finns det också möjlighet för uppgraderingskit som gör att din omformare som du har blir luftet in i den nya generationen. Det vill säga att han kommer tillbaka till en aktiv fas. Slut på komplett service och vedlikehållspacket. Vi går in i limited-fasen. Limited lifetime cycle services. På produktsidan, ja, omformen produceras inte längre. ABB säljer ut det vi har på lager och därefter är det stopp. På servicesidan, antal begränsat reservdelar finns. Vi säljer inte längre rabatterade spare parts kits. Det begränsade antalet reservdelar vi har igen säljs ut till fullkostnadspris. Vi anbefaller att vi börjar se på replacements och skifta ut den omformaren som är limited till en som är i aktiv fas. Slut
på produktionssupport. Vi går in i obsolet. Obsolet fas, produktsidan, omformen produceras inte längre. På servicesidan, inga reservdelar finns. Replacement, ja, vi anbefaller att ni skiftar så fort som möjligt. För här kan vi inte göra så väldigt mycket för det. Självsagt så slängs vi inte bara fram och tillbaka mellan de här faserna, utan det blir sent ut information till dig när din omformare träder in i en ny fas. Den informationen blir sent ut här, här och här. För presentationens skyld har jag lagt de försäljliga faserna i lika stora klossar. Men det är ju inte sån det är i verkligheten. Aktiv fas är decidert störst och play vara mellan 10 till 15 år. Klassikfasen är cirka 3 till 7 år och samman player de två faserna att vara runt 20 år. Limitedfasen vara som oftast i 3 år. Obsoletfasen har ju ingen direkt slut, så den täller vi inte in i dem. För att visualisera för det lite bättre vad som sker i den försäljliga fasen har jag tagit med en bild på ACS 600-familjen som beskriver exakt vad som sker i övergången med en fas till en annan. Här ser vi att mellan 2021 och 2022 går ACS 600 in till limited-fasen. Allt tar ju inte boomstopp, men det kan inte heller stola på att support och kunskap om produkten finns igen. Vi vill ge technical support så långt vi kan och självsagt sälja spare parts så långt vi kan. Men tänk på att classic och aktivfasen är 20 år. Det är lång tid och mycket kan ske i en bedrift på den tiden. Ja. Hur påverkar det här dig? Ja, för att försäkra dig om att akkurat din omformer presenterar på en jämnt höjt nivå utan uplanlagda långa driftstanser eller problem med att finna reservdelar, hjälper vi dig med att laga en life cycle assessment plan. Det är det du ser på bilden. Den planen förtäller dig i raskt vilken fas i livscyklusen din omformer befinner sig i. När du bör tänka på vedlikehåll för att upprätthålla omformens driftsäkerhet och när du begynner att tänka på att skifta ut utdaterade omformare. Som du ser har var enaste omformare en individuell plan som förtäller oss många ting, men framförallt fyra viktiga ting med tanke på life cycle management. Det är 1. När blir omformaren installerad? 2. Hur kritisk är omformaren för din drift? 3. I vilken livsmanagementfas är produktfamiljen? Och 4. När är fabrikens anbefallda serviceintervaller för akkurat denna omformaren? Utifrån den informationen kan vi laga en översikt på vad för vedlikehåll som anbefalls vart år och vilket antal omformare som det trängs att göra något med. På den måten är det lättare för dig att estimera vad din vedlikehållsbudget de närmaste åren vill bli. Är inte det praktiskt? Med det ska jag lämna över till min kollega Geir. Jag ska bara ge honom kontroll. Varsågod Geir. Tusen tack Cecilia. Jag heter alltså Geir Forsberg som jobbar då som serviceingenjör och jag ska snacka om förebyggande vedlikehåll. Ska jag bara pröva och bla. Har jag fått kontroll, Cecilia? Ja, då. Okay. Där kommer den. Detta är en illustration då, ett liksom tänkt hvordan omformarens levetid och så den kan vara i forskjellige situationer. Nederst så ser vi då den som Cecilia nå nettopp har snakket om, så livscyklusfasene. Men den där alltså rätt över ytelse och tid.
Dette har altså noe med altså ytelse på omformeren. Du har kjøpt den helt ny, altså på venstre side av kurven her sånn. Kurven starter ned i bånd og går raskt rett opp. Det vil si at du har nettopp kjøpt dette, altså det er et nytt produkt. Feilratene er alltid litt ekstra høye helt i starten. Det kan være forskjellige grunner til det. Det kan være transport, det kan være noe med montasje, eller det kan være et svakt komponent. Så kommer opp i stabil drift, og omformeren står der og jobber over tid. Sakte, men sikkert så eldes komponenter. Og da følger vi den lilla kurven som da skrår sakte nedover. Og det altså illustrerer da et havari. Når den plutselig da går rett ned. I de aller fleste tilfeller kan du si at et havari, det er jo ikke når det kommer, men hvis man ikke gjør noen ting en eller annen gang, så vil noe skje en eller annen gang. Så det mest ideelle, det måtte være hvis man kunne visst nøyaktig når et komponent skulle svikte, og gjøre en overhaling rett før. Det går ikke, det kan man ikke gjøre. Så hvis man skal følge, da, altså, da følger man altså vår plan, ABB sin plan, basert på mange år med erfaring, og kjøre vedlikehold, periodisk vedlikehold på omformeren for å opprettholde kvalitet, levetid, redusert nedetid under hele omformerens levetid. Når omformeren nærmer seg slutten på levetida, så har vi da valget som heter upgrade og retrofit, eller replace da, for å fornye. Vi har mange forskjellige typer produkter. Jeg kan ikke gå gjennom alle. Jeg har valgt det som er mest aktuelt, og det vil si ACS 880-serien vår, som er den nyeste typen industrifrekvensomformer. Den er altså overtatt etter vår forrige generasjon ACS 800, som det også fortsatt er veldig mange av rundt omkring. Men jeg tar nå 880. Systemet er likt, men intervaller varierer. Det dreier seg, altså dette er delt opp i 3-årsintervaller. Vi har altså eksempler, da. Det er at vi har 6-årsintervall. Vi kaller det PM6Y, Preventive Maintenance 6 Year. Vi har 9-års vedlikehold, og vi har 12-års vedlikehold. Så skal jeg se litt på hva forskjellen er på dette. Hvis vi begynner nå med PM6Y. Hva gjør vi serviceingeniører? Hva gjør vi når vi er ute og skal gjøre PM6Y for kunde? Vi starter alltid med en visuell inspeksjon. Ser ting i orden ut? IP-grad, er den opprettholdt, er alt i orden? Vi skal skifte ut slitedeler. Det er i dette tilfellet her normalt en forholdsvis enkel grei jobb. Det er jo da kun å skifte ut intern kjølevifte, altså en liten vifte som lager en sånn liten kjøleloop inn i omformeren. Vi gjør en omformeren. Vi tar backup av parametersettinga. Og vi tar også en backup av feilloggen, og vi går igjennom feilloggen for å se om den har vært noe. Er det kanskje et mønster i noe? Er det noe feil som går igjen? Hva er det eventuelt? Er det noe vi kan endre på? Vi vil da komme opp med forslag for endringer. Så kommer vi tilbake 3 år senere. Da er det PM9Y. 9 års intervall. Det ser veldig likt ut. Fortsatt en visuell inspeksjon. Det eneste med forskjellen her sånn nå, det er altså punkt nummer 2, utskifting av slitedel. Nå er det hovedvifta vi skal bytte, for den har altså en lengre levetid enn internvifta. Hovedvifta er mye større. Ellers er det helt likt.
Så derfor så går jeg bare direkte videre til PM12Y, og nå blir det mer omfattende. Når det PM12Y, så er det jo da naturligvis da også PM6Y på nytt. Altså, vi gjør alt som står i PM12Y, men vi vil også da igjen bytte internvifta. Men vi begynner øverst. Visuell inspeksjon, og så har vi da den store forskjellen nå. Utskifting av slitedeler. Dette er et ganske omfattende vedlikehold, hvor blant annet DC-kondensatorpakke skiftes ut. I tillegg kan det være kretskort, flatkabler og utladningskrets og så videre. Det varierer igjen, det kommer an på størrelsen på omformeren, det kommer an på type, det kommer an på options. Men det er den største delen av jobben, det er jo dette med DC-kondensatorpakkene som skiftes ut. Vi skrur ganske mye, skifter ut veldig mye og setter det sammen igjen. Omformeren den fremstår som ny. Jeg tar litt grann om sikkerhet. Before performing any of these procedures, never work on a drive, motor cable or motor when input power is applied. Det håper jeg er alle som skal gjøre noe med frekvensomformer egentlig er kjent med det. Men det er en ting med frekvensomformer som det er viktig å vite. Som selv folk som er vant med å jobbe med strøm kan bli litt lurt på. After disconnecting the input power, always wait 5 minutes to let the intermediate circuit capacitor discharge. Det vil si at hvis vi legger ut spenningen på frekvensomformeren, så måler vi på supply-siden og måler 0 volt. Så kan det likevel være spenning på omformeren, eller det vil si det er spenning på omformeren. Og det kan ta opp til 5 minutter før den blir ladet ut. Det er nemlig den DC-kondensatorkretsen som jeg nevnte på forrige slide som vi bytter ut. Altså den sparer ganske mye energi. Og den må lades ut, og det kan være veldig mye. Et eksempel er hvis dette er en 690 volts omformer, så kan vi gange det med rota 2, og vi får ca. 1000 volt DC. Så med en gang du har slått av supply på en omformer, så er det fortsatt 1000 volt DC på den omformeren. Så mål ikke bare på supply, mål også på DC-siden etter at det har gått 5 minutter. Og man må selvfølgelig også alltid tenke på at det kan være eksterne spenningsmater. Da må dere se på deres egne tegninger. Det kan være til reléutganger for eksempel. Det kan være satt opp med ekstern 230 volt. Tre typer aksjoner når det gjelder vedlikehold. I Visual Inspection and Maintenance Action is Needed. P. Performance of on-off site work, commissioning, test, measurements or other work. R. Replacement of components. Altså det er disse her, det er tre i PR. De finner vi igjen nå snart. Anbefalte tiltak for eier av anlegget. Hva vi altså tenker eier på site bør passe på, det er da action P, quality of supply voltage, altså eier av anlegget bør sjekke spenningen, at han er korrekt. Eier av anlegget, vil vi anbefale at eier av anlegget har en vurdert nødvendige reservedeler. For å vurdere nødvendige eller anbefalte reservedeler, så er det også bare å spørre vars. P. DC Circuit Capacity Reforming. Spare part modules and spare capacitors. Det betyr at hvis man har noen frekvensomformer liggende lagret,
så må de altså ha en DC capacity reforming. De må altså lades årlig med å spenningssettes. Tiltrekning av terminaler, støv, korrosjon, temperatur, rengjøring av kjøleribber. Det kan man gjøre med trøkkluft på kjøleribbene, men aldri trøkkluft på elektronikk. Når det står tightness of terminals, så er det jo mange som bruker sånne kameraer, hva heter det, IR-kameraer eller hva det er for noe, sånn, hvor du kan se varmegang. Det er jo en utrolig kjekk funksjon som har avverket mye varmegang eller mye kan avverke brann. Her ser vi igjen disse bokstavene. Vi har en tabell. Denne tabellen er også et eksempel, det finnes flere tabeller. Men years from startup, så står det tall 1-12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12 år etter startup. Så kan vi gå nedover, vi skal ikke gå gjennom hele den lista her sånn, men jeg vil bare vise hvordan det fungerer. Supply and inverter module main cooling fan, altså utskiftning av kjølevifter. Dette eksempelet her sånn, gjelder det at kjølevifter skal byttes ut på R, replacement, hvert 9. år. Neste liste, hvis denne frekvensformeren har en option E206, altså et sinusfilter, så har den noen kjølevifter som vi anbefaler utskiftet hvert 3. år. Jeg går litt nedover. Batterier, kontrollpanel, batteri. Utskiftning hvert 6. år. På ACS 880-serien vår, så er det hvert 9. år. Jeg går enda litt lenger, omtrent på midten. Cabinet door filter. Der står det årlig replacement. Det må, tenker jeg, kunden også ta et lite spansk standpunkt til. Dørfilter, altså mekaniske dørfilter, hva behovet er, hvor ofte de bør skiftes ut. For det kommer an på selvfølgelig hvor mye støv forurensning det er i omgivelsene. Jeg går videre. Det finnes noen unntak. Normalt sett så jobber vi med disse 6, 9, 12. Det er normalt på en ACS 880-serie. Motsetning til 3, 6, 9 som var på 800. Unntak hvor det også kan bli 3, 6, 9. Vi kaller det altså hard ambient conditions. Det er hvis omgivelsene er over eller under 40 grader. Det er noe svært sjeldent, eller jeg kan faktisk ikke huske å oppleve det, at en frekvensomformer har stått i et rom hvor det har vært over 40 grader. Vedlikeholdsladninga, reforming av DC-kondensator, jeg nevnte det så vidt i stad, men det som er veldig fint, sett spenning på frekvensomformeren en gang i året. La den stå på en times tid. Hvis man ikke gjør det, og den blir stående i flere år, si at en frekvensomformer har ligget i 5 år, på lager, så bør man ikke sette spenning på den. Jeg vil sterkt anbefale å ikke gjøre det. Kondensatorene fysisk kan eksplodere. Ingenting er ødelagt hvis ikke du setter spenning på den. Så ved å sette spenning på den på en kontrollert måte, så er omformeren redda. Man må altså ha da en DC-kilde og koble seg rett på DC-leddet og kjøre en trinnvis oppladning, og den er god som før. Tommelfingerregel, 5 år, altså antall år uten spenning, skal tilsvare antall timer som den skal lades opp. Så jeg sa i stad, 690 volts omformer, ca. 1000 volt DC. Man skal da altså trinne opp fra 100 til 1000 volt rett på DC-leddet i løpet av en 5-timers periode.
ESD, elektrostatisk discharge, altså statisk elektrisitet. Overføring av elektrisk ladning til komponent. Resultatet av skade kan oppstå umiddelbart eller på et senere tidspunkt. Det er nok mange som har jobbet med elektronikk og startet opp og alt ser bra ut, men det kan ta en måned eller måneder før et havari faktisk oppstår av statisk elektrisitet. Det er veldig lett å gjøre noe med det. Rett og slett bare å bruke ESD-godkjent utstyr. Vi bruker som regel sånne her armbånd med sånn jording for å lade vårs ut. Og vi bruker også ESD-godkjent verktøy. Ja, da var jeg gjennom min del av presentasjonen.